Da avslutter vi kapittel 5 om forventning. Vi skal ha, som sagt, ha en del øvinger med det her, så vi skal trene oss en del. Men dette er to veldig viktige... det er et viktig kapittel i den forstand at forventning og varians er noe som veldig ofte går igjen. Og vi skal også ha en av øvingene der vi skal lage en stor tabell, der vi skal sette inn og kategorisere dette her, og se på analogiene og generaliseringer fra kapittel 1, som dreier seg om empirisk gjennomsnitt og empirisk varians, som er altså bare et vanlig gjennomsnitt for vanlige verdier, for vanlige tall. Mens kapittel 5, det dreier seg om forventning til en stokastisk variabel. Så kapittel 1 dreier seg om bare, jeg skulle si tall, og vanlig flatt gjennomsnitt, og flat varians, og såkalt empirisk varians. Mens kapittel 5 dreier seg om stokastiske variabler, store x. Så det er en annen business, men veldig analog. Det er veldig likt. Da kan vi gå til neste kapittel, som er kapittel 6. Simultane sannsynlighetsfordelinger. Er det noen som har hørt ordet simultan før? En person, to personer, tre. Hvis vi skal oversette simultane sannsynligheter, eller ordet simultan, kapittel 6. Simultane sansfordelinger. Og nå er vi på side 131. Side 131 i kompendiet. Hvis vi skal ta og oversette det ordet der, det er et annet fornuftig norsk ord. Er det noen som har noen forslag? Simultane sannsynlighetsfordelinger. Ja, bra. Det som ble sagt er samtidige. Samtidige, bra. Samtidige sannsynlighetsfordelinger. Det synes jeg var et godt forslag. Så simultane sannsynlighetsfordelinger, det er det samme som samtidige sannsynlighetsfordelinger. Altså ting som foregår samtidig. Så la oss da gå på side 132. Og egentlig starte med et eksempel, for det er kanskje faktisk det enkleste her. Eksempel, side 132 i kompendiet. La oss se på situasjonen med to stokastiske variabler, x og y, samtidig. For nå skal vi igjen komplisere situasjonen, og igjen generalisere situasjonen. For det vi gjorde hele i forrige kapittel, var å kunne se på én stokastisk variabel, x. Og da blir det sånn som vi har sett. Forventning av x og varians av x. Men nå skal vi se på ikke bare n, men to nx og ny samtidig. Så nå skal vi liksom, men igjen da, så blir det veldig likt med før, men litt rann generalisering. Og la oss da se på eksempelet på side 132. Som dreier seg om leveringstid, og det her logistikk da, for dem av dere som driver med logistikk. I en by er det to firmaer som leverer samme produkt. Det er kun disse to firmaene som leverer produktene i denne byen. La X være. Og her ser du igjen hvordan vi skal angripe oppgaver. Ikke skriv ned alt, skriv ned bare det som er virkelig viktig. Og det som er virkelig viktig er kanskje definisjonen av de stokastiske variablene. X er lik hvilket firma som velges. Hvilket firma som velges, og det er altså en eller to, firma 1 og firma 2, og y, det er altså leveringstid i antall dager. Leveringstid i antall dager. Og det, la oss si at det er 1, 2 eller 3 da.
Og la oss si det at vi har funnet at sannsynlighetsfordelingen er gitt ved en sånn tabell som dette her, som gir da leveringstid y på den ene, og hvilket firma vi snakker om på den andre. Så vi har et, det ene firmaet, la oss si da, er rødt, og det andre firmaet, det da er blått. Det bare for å visualisere at vi har to forskjellige firmaer. Da ser vi enklere etterpå hvor tallene kommer ifra. Og da ser vi av tabellene at det totalt er... Så her har vi to stykk. To stykk muligheter, og her har vi tre stykk. Her har vi tre mulige utfall i det utfallsrommet. Så igjen da kan vi... sette litt de andre kapitlene i perspektiv. X, den kan for noe en stokastisk variabel. Stokkvar. Det kan vi gjerne ha huske på, for det er det som gjør at kapittel 5 skilles ut fra kapittel 1. For kapittel 5, det forrige, og også det kapittelet her, kapittel 6, dreier seg om stokastiske eller tilfeldige variabler. Det gjør ikke kapittel 1. Kapittel 1 dreier seg om bare, skal til å si, vanlige tall. Og flate gjennomsnitt og flate varianser, eller såkalt empiriske gjennomsnitt og empiriske varianser. Så hva er utfallsrommet til denne? Til x-en vår, altså utfallsrom x da, om vi kan skrive det. Hvor vi skriver klamme parenteser, husker vi. Og hva er utfallsrommet til x-en? Det er 1 eller 2. For det er firma 1 eller firma 2. Og så hvis vi skriver her, utfallsrommet til y-en, hva er det? Og det, den type parenteser vi bruker her, det er bare en notasjon. Det er altså 0, 1 og 2. Så utfallsrommet til y er 0, 1 og 2. Så den har 1, 2, 3 mulige utfall. Og x-en har 1, 2 forskjellige utfall. Er de diskret eller kontinuerlige, disse utfallsrommene? Ja, de er diskret, det er helt rett. Så skal vi prøve å skrive ned, altså C-tabell, på side 132. Da skal vi nå først se på firma 1, og deretter skal vi se på firma 2. Og prøve å forstå litt den tabellen. Så hvis vi kaller det bare A, B og C, og så gjør jeg det her også A, B og C. Så hvis jeg kaller for eksempel, og det kan vi kanskje skrive her ganske snart, skal vi se om vi har... Vi kan gjerne skrive det her. La oss kladde litt her. Skriv P av x, y. Det kan vi gjerne skrive her nå. Det har ikke skrevet. Vi kommer til litt senere, men det vi burde kanskje skrive nå. Så gjerne skriv det her om du vil. P av x, y. Her er det god plass. Så skriv gjerne dette. Der et sted. Der pila er. På side 132. Så la oss kalle det P av 1,0. Det betyr at hvilken verdi har x-en i dette tilfellet? Det er 1 for x-en først, ser vi. Så x-en først, hvis vi gjorde det sånn, så x-en først. Og y-en etterpå. Så hvilken verdi har x-en her da? Ja, 1 ja, stemmer. Hvilken verdi har y-en? Stemmer. Og det kan vi skrive på denne måten her.
store P at den stokastiske variabelen 1 og y'en lik 0. Det bare en annen måte å skrive det på, og litt mer forståelig kanskje. Man ser at dette er en mye kortere måte å skrive på, da, og da ønsker vi å komprimere notasjonen vår. Ja. Ja, spørsmålet var om Y0 kan representere levering i sentrum, Y2 kan være levering på Kleive, og Y2 levering i Battenfjorden, altså litt utenfor, altså lokalisering. Og svaret på det er ja, den tolkningen kan det være. Det er helt riktig. Det som også kan være leveringstid, da, det er at som sagt, så det kan være geografisk betinget. Det tar lengre tid å levere en ting som er skal leveres langt bortefra, for eksempel helt til Battenfjorden, og det er mye kortere tid å levere ting som er bare over gata. Så svaret på det er ja, den tolkningen kan det også ha. Det vi også tenkte er at hvis du kommer til en butikk, og så har de ikke det på lager, og så må du kanskje bestille det fra utlandet, fra England eller et eller annet sånt, og så tar det, ja, det tar et par dager med fly, og så er det her. Eller hvis det er y lik 0, så betyr det at ja, den har vi faktisk på lager vi, så den får du her nå. Da er null leveringstid. Da får du det på stedet. Men hvis du ikke har det på lager, så sier du at det tar et par dager med fly fra England. Da er y-lik 2. Nei, de har det i avdelingen vår i Kristiansund. Og de kommer med levering i morgen, så du får det i morgen. Så det er helt riktig tolkning. Og det var en bra kommentar. Og la oss se på den numeriske verdien da, for i dette tilfellet. Så er den lik da 0,1. Hva det her betyr hvis vi skal snakke om vanlig norsk tolkning? Sannsynligheten for at x lik 1 og y lik 2, hva det betyr? Og så la oss se på da definisjonene her nå. Hvordan vil dere tolke dette her? P av 1,0 lik 10%. Når dere vet at x og y er gitt ved dette her. Jeg ville tolka det slik. Sannsynligheten for at firma nummer 1 greier å levere varene med 0 dager leveringstid er 10%. En gang til. P for probability, altså sannsynlighet. Sannsynligheten for at X1, firma nummer 1, greier å levere varene med 0 dagers leveringstid, er 10%. La oss se på P av 1,1. Det er jo det samme som P av x lik 1 og y lik 1. Og la oss finne numeriske verdien først. Det er også 10%, ikke det? Og så den siste. P av 1 og 2 er lik P av x lik 1 og y lik 2. Den er lik 0,3. Disse tre sannsynlighetene der. Hvilket firma og
kun vilket firma dreier dessa tre sannsynlighetene seg om? Ja, firma 1. For det ser vi at x-en som altså om det firma 1 eller 2, den 1 her nå. Så hvis vi har x-en her, for 1 av den fast, så betyr det at alle disse tre her dreier seg om firma 1. Og om firma 1 greier å levere på 0, 1 eller 2 dager. La oss gjøre det nøyaktig det samme for firma 2. Så la oss da kalle det, for da blir det... Da ser vi også at det enere her, vi kan faktisk gjøre det sånn, det blå firmaet. Så vi har bare enere her. Sånn. Og hvordan blir det da på den andre? Da blir det 2, 0, P av 2, 1, og P av 2, 2. Enig? Så nå ser vi kun på firma 2. Slik at det vi da ser er at den første er jo x-en. Og det er firma 1 eller 2. Og her ser vi kun på firma 2. Sånn. Hvordan skal vi tolke dette her? Sånn P, sannsynligheten for at... Yes! Jeg skal si det akkurat det du sa høyt, så alle hører det. Og det hun sa var, sannsynligheten for at firma 2 bruker 0 dager å levere, er like et eller annet. Og det skal vi finne ut av, det står vel. Og også skrive det her på en litt mer... utførlig form, men det blir mye å skrive, men vi gjør det litt i begynnelsen. Nemlig at x lik 2 og y lik 0 er lik hva det er forresten? Er det 20? 20%? Og dette er p av x lik 2, og p av x lik 2, det kan vi skrive opp med en gang, for det er det samme. Og her y lik 1 og y lik 2. Og da blir den her 0,10. Og den her blir 0,20. Det her dreier seg kun om hvilket firma? Firma 2. Ja, firma 2. Og ingenting annet. Og da vil jeg faktisk, det kan dere skrive inn her. Det ordet her vil jeg at dere skal skrive inn. Kun. Og sånn, kun. Skriv inn det gule her og skyt det inn her et sted. Her har dere god plass. Skriv inn kun firma 1, kun firma 2. På side 132. Og nå skal vi bruke den kunnskapen her til å besvare en del spørsmål. Og vi kaller det, la oss si, spørsmål romertall 1. Og la oss gå da på side 133 i kompendiet. Og prøve å svare på følgende spørsmål. La oss si da at vi nå jobber i firma 1. Og da står det følgende. Firma 1. Jeg er mest interessert i at kundene kjøper produktene hos dem, uansett hvor lang tid firma 1 bruker på leveringstiden. Derfor spør de, hva er sannsynligheten for at kundene velger å kjøpe produkter hos firma 1, uansett hvor lang tid vi bruker på leveringen? For hvis vi jobber i firma 1, så er vi mest interessert i at kundene skal komme til oss.
uansett om vi kanskje litt treig og bruker både en og to dager på leveringstida, så vil vi likevel at de skal komme til oss. Så vi ønsker å finne ut hva sannsynligheten for at kundene velger å kjøpe produktet hos oss i firma 1, uansett hvor lang tid vi bruker på å levere. Og svaret på det spørsmålet, det at det sannsynligheten for å velge firma 1. Og vi vil bare skrive opp hva det generelt, det det samme som summe over y, og vi skal snart forklare det her. 1 y. Og nå skal vi skrive ned noe som ekstremt viktig. Nå må dere følge godt med. Dette der betyr det samme som denne setningen. Det å summere over y, for y dreier seg om tid, ikke sant? Y har noe med tid å gjøre. Det ser vi her. For y, det har noe med leveringstid å gjøre. Så det kan vi gjerne skrive på her. Sånn at y, jeg vet ikke hvilken farge jeg skal bruke, den her. Leveringstid. Så dette betyr å summere over y, så skal vi summere over y uansett hva y skal være. Så den vanlige språkbruken vi bruker på dette her, altså summere over y. Summere over y. Leveringstid. Så det å summere over den y-en her, det det samme som å si at vi interessert i å finne at de skal velge, finne ut sannsynligheten for at kundene velger firma nummer 1, helt uavhengig, eller uansett hvor lang tid eller kort tid vi bruker på leveringen. Så dette greia her, tas blå her, sum over y, da summerer vi bort y. Slik at du ser at her, venstre sida, bare avhengig av x. Slik at vi også sier at vi summerer bort y, vi tar med alle y-ene, slik at det ikke blir avhengig av y. Så tar vi med alle mulige y-er, det betyr alle mulige leveringstider, 0 dager, 1 dager eller 2 dager. Så det å summere over y på den måten her, da står igjen med bare at x-en gikk 1, og det står her. Så det å summe over y på den måten her, på godt norsk, så betyr dette i simultanverdisammenheng, simultan sannsynlighetsfordelingssammenheng, så betyr dette uansett hvor lang leveringstid vi bruker på å levere varene.
Det greit at jeg visker ut dette nå, for jeg trenger plassen. Ok, og da må vi se mer ut, og hva det y-ene? Kan vi skrive litt mer eksplisitt? Y kan være lik 0 og opp til 1, 2, ikke sant? For y-ene her kan være 0, 1 og 2. Av p av 1, y, og så kan vi sette inn det her. Det blir p av 1, 0 pluss p av 1, 1. Pluss p av 1, 2. Enig? Og hva p av 1, 0? Det 10%. Og 1, 1 også 10%. Og 1, 2 30%. Og så summerer vi det her, og da får vi 50. To strek bak, og to strek foran. Så du ser at når vi ser på firma 1, så det bare enerfirmaen som teller. Det kun enerfirmaen vi ser på, og da må det være ener i alle disse her. Mens leveringstida, den skal vi summere over, eller summere ut, og da må vi summere over alle mulige verdier av leveringstida, som 0 leveringsdager, 1 leveringsdag eller 2 leveringsdager. Og da får vi 50%. Det her uttrykket her nå, vet ikke hvordan farge skal bruke det, men det her uttrykket her kalles marginal. Altså det å summere bort uansett leveringstid. Så kalles dette her marginal sannsynlighetsfordeling. Marginal sannsynlighetsfordeling. Og det betyr, når det marginalt, da det mindre. Har dere hørt ordet marginal i andre sammenhenger? I forbindelse med økonomi. Hva som hva det brukes i den sammenhengen da? Marginal. Ja, marginal substitusjonsbruk, ja. Det ene sammenhengen, bra. Det flere, er det ikke det? Men i hvert fall det. Så marginal i den sammenhengen her betyr at det noe som vi har en toerfordeling, altså med flere sannsynlighets stokastiske variabler, men summerer ut en av dem. Slik at vi står igjen bare med en ene. Her summerer vi ut y, da må vi summere over alle y, man står igjen med bare den andre. Da det en marginal, altså vi går litt upresist sagt, da vi går fra en todimensjonal sannsynlighetsfordeling til en endimensjonal. Så det kan vi ha som en huskeregel, det ikke noe sånn offisielt skritt å si, men hvis vi sier her da, at det veldig sånn, hvis vi kaller det her bare 2D, det bare som en huskeregel vi skal ha altså. For den her har jo to variabler, en der og en der. Mens den her, det jo bare en variabel, så den 1D. Så når vi summerer ut den ene variabelen,
Slik at vi går fra 2D og bakover til 1D. Da dette her som kalles den marginale sannsynlighetsfordeling. La oss spørre et spørsmål til. Tilsvarende så ønsker firma 2 å finne ut hva sannsynligheten for at de velger å kjøpe produkter hos firma 2? For de jo masse interessert i det, uansett hvor lang tid firma 2 bruker på leveringstida. På hvilken måte blir det her forskjellig da? La oss bruke rødt for den andre. På hvilken måte blir det her forskjellig? Blir det helt likt og helt analogt? Regning? Ja, det bare den som endrer seg. Og det her blir 2. Og dette blir 2. Og så blir det her 2. Og så blir det her 2. 2. 2. Og så hva blir det da på den? La oss se på det. To og y lik 0, så blir det 0,20 pluss 0,1 pluss 0,2. Og det blir også her 0,5, det er litt tilfelligheter da. Men hva betyr det her, at de firmaene her, hvordan er markedsfordelingen, hvordan fordeler de markedet mellom seg? Hvordan fordeler disse to firmaene markedet mellom seg? Fifty-fifty. De har halvparten av markedet hver. Det kunne vært sånn at det ene firmaet mye større og mer dominerende enn det andre, men i dette tilfellet så er omtrent like stor, og det 50-50. Da har vi kanskje likevekt ofte, hvis de er folk liksom fornøyd med det, men det er ikke alltid forbundet med likevekt at det 50-50 da. Men dette betyr at de deler fordelingen og markedet mellom seg 50-50. Halvparten av kundene går til det ene firmaet, og resten av kundene, andre halvparten, går til det andre. Skal vi ta og stoppe der og gjøre øving i neste time?